Aller først så vil jeg si shalom. Jeg tenker spesielt på en dag jeg fikk oppleve lørdag den 13. april. Da reiste jeg til Heddal. Det var en nasjonal Israel-dag i Heddal, i Bethesda Heddal. Og det var Israel-organisasjoner fra hele Norge som var representert. Vi begynte samlingen der den dagen klokka 12, og vi var ferdig klokka 6 på kvelden. Og den siste timen vi var samlet i Heddal, så hadde vi bønnemøte. Vi ba for Israel, for vi hadde fått mange hilsener, blant annet en videohilsen fra Samuel Aveida, som Ord og Israel er med og støtter. Og han sa at det var ekstra kritisk. Israel var truet fra Iran, og de var spent på når angrepet ville komme. Og så ber vi inderlig at Israels vokter må passe på dem. Vi ba om fred. Vi ba om shalom for Jerusalem, som vi blir oppfordret til. Og så kjørte jeg hjem derfra. Det var en 3 timers kjøring. Og i det samme jeg kommer inn døra, det var blitt litt sent på kvelden, så får jeg en telefon fra noen som var veldig urolige. Følger du med på nyhetene, sa de til meg. Jeg har vært borte nesten hele dag, og så la de ut for meg, og jeg måtte få med meg en del nyheter. For det var et voldsomt angrep Israel opplevde. Men Israels vokter, han slumra ikke. Og han sov ikke den natta. Han beskyttet dem. Det er mange som sover i dag. Det er ledende politikere som sover i timen, og som ikke forstår hva som foregår i dag. Men han som er på tronen i det høye og det hellige, han sover ikke. Han følger nøye med. Og tenk, når disse missilene kom inn over Israel, så ble 99% av det stoppet. Det er et stort takkeemne som vi har her i dag. Gud har ikke glemt Israel, og det er noe av dette som ligger på mitt hjerte for disse samlingene. Gud har ikke forkastet sitt folk. Vi kan sette det som en overskrift over det 11. kapittel i Romerbrevet. Og i går så var jeg inne på at det er bevis på at Gud ikke har forkastet dem. Det er gudsmannen Paulus. Det er gudsmannen Elia, og det er den troende rest som har vært i Israel gjennom hele historien. Det er bevis på at han ikke er ferdig med dem og ikke har forkastet dem. Så skal vi fortsette der i det 11. kapittel i Romerbrevet nå i kveld. Og da skal jeg lese fra det 11. verset i det kapitlet. Jeg sier da, har de snublet for at de skulle falle? Langt derifra. Men ved deres fall er frelsen kommet til hedningene for å vekke Israel til nidkjærhet. Men hvis deres fall er blitt til en rikdom for verden, og er deres fåtallighet blitt til en rikdom for hedningene, hvor mye mer da deres fulltallighet? Til dere hedninger vil jeg si, så sant jeg er hedningenes apostel, priser jeg min tjeneste. Kunne jeg bare vekke mitt folk etter kjødet til nidkjærhet og få frelst noen av dem? For er verden blitt forlikt med Gud ved deres forkastelse? Hva annet vil da deres antagelse bli enn liv av døde? Men er førstegrøden hellig, da er også deigen hellig. Og er roten hellig, da er greinene det også. Men om nå noen av greinene ble brutt av,
og du som er en vill oljekvist ble podet inn blant dem, og fikk del med dem i sevjen fra roten, så ros deg ikke mot greinene. Roser du deg, så vit at det er ikke du som bærer roten, men roten som bærer deg. Du vil da si greinene ble brukket av for at jeg skulle bli podet inn. Nå vel, på grunn av vantro ble de avbrutt, men du står ved din tro. Vær ikke overmodig, men frykt. For sparte ikke Gud de naturlige greinene, vil han heller ikke spare deg. Se derfor Guds godhet og strenghet. Strenghet mot dem som falt, men over deg er Guds godhet. Så sant du holder fast ved hans godhet, ellers skal også du bli hogd av. Men også de andre skal bli innpodet, hvis de ikke holder fast ved sin vantro, for Gud er mektig til å pode dem inn igjen. Du ble avhogd av det oljetreet som av naturen er vilt, og mot naturen innpodet i et edelt oljetre. Hvor mye mer skal da de naturlige greiner bli innpodet i sitt eget oljetre, som de etter naturen tilhører? Gud har ikke forkastet sitt folk Israel. Det slår Paulus tydelig fast i dette kapitlet. Men han underslår ikke at de har falt. For det har de, sier han. De snublet. De snøtte an imot en snublestein, for Herren, han sa, se, jeg legger i Sion en snublestein og en anstøtsklippe. Og det sa han gjennom profeten Jesaja, og han sa gjennom den profeten at det gjaldt hele Israels hus. Det gjaldt både nordlendingene og sørlendingene. Det var jo sånn i Israel at det var mest ugudelighet i nord. Det var noe frommere i sør. Men når Guds Messias ble sendt til dem, så støtte de an alle de 12 stammene. Og derfor ble hele 12-stammefolket et adspredt folk etter at Jesus var her. Enda de var godt forberedt. Gud hadde talt mange ganger til dem, og på mange måter om den som skulle komme. Det var jo noe av betegnelsen på Messias. Og de spurte flere enn en gang, er du den som skal komme? Da døperen Johannes talte med myndighet, så lurte de på, er du den som skal komme? Det er ikke alltid den kommer, vet du, som vi tenker skal komme. Ludvig Carlsen, som startet evangeliesenteret, han var en veldig opptatt mann. Han ble spurt å tale mange steder. Og ved flere anledninger så dobbeltboket han. Så han kom ikke. Så det var en forstander som lurte på, han gjorde tredje forsøk på å få tak i Ludvig Carlsen. Og før det tredje forsøket, så sender han et kort på forhånd til ham. Og så står det på kortet, er du den som skal komme, eller skal vi vente en annen? Og det spørsmålet lød jo også når Jesus var her. Enda Gud pekte ham ut gjennom de under og tegn som han gjorde. Jesu undergjerninger, venner, det var ikke bare barmhjertighetsgjerninger overfor mennesker. Det var med på å peke ham ut som Guds salvede. Det understreker jo Peter veldig tydelig på pinsedagen. Men enda han gjorde så mange tegn iblant dem, så trodde de ikke
ikke på ham, står det i Johannes evangeliet. Og så kommer det en tilleggskommentar. Det er noe av det som preger det evangeliet. Han har sånne korte kommentarer innimellom i sin beretning om Jesus. Og så sier han, det var for at det skulle oppfylles, som profeten Jesaja hadde sagt. Han har forblindet deres øyne. Han har forherdet deres hjerter, så de ikke forstår og ikke vender om og tar imot legedom. Derfor skjedde det et fall iblant Israel. Og det var tragisk. Det var et tap for dem at de ikke tok imot ham som Gud sendte til dem. Men så sier Paulus her, for hedningene er det blitt en rikdom. Og når jeg leser disse versene her i Romerbrevet 11, så tenker jeg på denne sangen av Emil Gustafsson. Hvor underlig er du i alt hva du gjør. Hvem kan dine veier forstå? Venner, Guds veier er usporlige når det gjelder historien og hans handlemåte med jøder og hedninger. Det er jo det Bibelen dreier seg om i hovedsak. Fra Abrahams tid av så delte menneskeheten opp i to deler. Det var, som de sier på hebraisk, det var Am og det var Goyim. Og Am, det var folket. Og Goyim, det var folkene. Og gjennom Am, gjennom det utvalgte folket, så ville altså Gud bringe velsignelse til verden. De hadde gått tapt gjennom syndefallet. Enda det var jo det første Gud gjorde etter å ha skapt Adam og Eva. Det var å velsigne dem. Men så vendte de ryggen til Gud. Men Gud vendte ikke ryggen til dem. Og Gud har ikke vendt ryggen til menneskeheten. Han har ordnet med en frelsesplan. Så tar han ut Abraham, så tar han ut folket til Abraham, og så sier han, i deg skal alle jordens slekter velsignes. Det ligger Gud på hjertet å velsigne. Han vil helst ikke forbanne. Men da er det så viktig at vi tar imot velsignelsen. Og det var det som ikke skjedde. Derfor ble det et tap for jødene, men det ble en rikdom for hedningene. Og Paulus, han ble oppreist av Gud nettopp for å være talsmann for dette. Han var hedningenes apostel. Han var ikke blant lammets 12 apostler, for de var sendt til Israel i et spesialoppdrag til Israels 12 stammer. Så Paulus var ikke den 12. som vi hører av og til. Nei, det står i min bibel i hvert fall, jeg tror det står i din også, at på pinsedag så sto Peter fram sammen med de 11. De hadde valgt en istedenfor Judas Iskariot, så tallet ble fulgt. Paulus var ikke blant de 12. Han skiller de 12 ut fra seg selv når han skriver 1. Korinterbrev. Han var hedningenes apostel. Og ved evangeliet, sier han, som hadde forvandlet livet hans, så var han satt til forkynner og til lærer og til apostel for hedninger. For han opplevde nemlig at det var de som tok imot budskapet. Enda, som jeg sa i går, han begynte alltid først i synagogen. For evangeliet, det er for jøder først, og så for greker. Fordi de er det utvalgte folket, så hadde de førsteretten til å høre dette budskapet.
Når han drar ut på sin første misjonsferd, Paulus, så er de jo sammen med Barnabas. Og de har med Markus også til å begynne med. Men Markus, han reiser hjem igjen. Muligens så fikk han hjemlengsel til mamma, til Maria i Jerusalem. Han forlot dem, for han følte at dette blir for strabasiøst. Men Paulus og Barnabas, de kommer til Antiokia i Pisidia, og de forkynner evangeliet i synagogen. Og det er en sånn mottagelighet for evangeliet, at de som hører budskapet, de sier, dere må komme igjen neste sabbat og forkynne mer. Og så gjør Paulus og Barnabas det. Men da reiser motstanden seg. Og da reiser Paulus seg opp og sier, siden dere avviser det, og ikke akter dere verdige til det evige liv, så vender vi oss nå til hedningene. Og det er noe av de samme tonene han har når han endelig kommer til Roma, for han har lengsel å komme til Roma. Og når han kommer der etter en sjøreise, så havner han jo først i husarrest. Så han kan ikke gå i synagogen, men han sammenkaller de ledende jøder i Roma. Og han legger ut om Jesus fra tidlig morgen og til sen kveld. Og overbeviser om at Jesus er Messias. Men han sier til disse ledende, siden dere vender dere fra det, så skal nå budskapet gå til hedningene, og de skal få høre. Det er noe spesielt, og det er et takkeemne for oss som er her i kveld. Tenk, vi har fått høre evangeliet. Vi som var fullstendig fremmed for dette her. Vi som ikke hadde hørt om dette her, for dette var noe som ble forkynt i Israel. Paktene ble opprettet med Israel, ikke med hedningefolkene. De lot Herren vandre sine egne veier, men med Israel så opprettet han fem pakter. Det var løftepakten, det var lovpakten, det var landpakten, det var kongepakten, og det var den nye pakt. Den er også opprettet med Israels hus og med Judas hus. Men nå har vi fått del i noe av dette. Og det er på grunn av det storverket Jesus utførte i Jerusalem. Og det var en ettermiddag, og jeg tenkte på det rett før møtet. Vi er på ettermiddagsmøte. Det virkelig store i historien skjedde en ettermiddag. Da Jesus Kristus, Guds sønn og menneskesønn, han hang mellom himmel og jord. Han hadde hengt på et tre i 6 timer. Og så bøyer han hodet, og så oppgir han ånden. Men før han gjør det, så roper han ut et seiersrop. Det er fullbrakt. Jesus døde ikke av utmattelse. Han døde heller ingen martyrdød. Men han satte livet til den ettermiddagen. Og så tok han det igjen 3 dager etterpå. Det var et storverk som skjedde. Det var bare Herren selv som kunne sette livet til og ta det igjen. Og hva var betydningen av dette storverket? Jo, det sier faktisk Paulus her i Romerne 11. Ved deres forkastelse så er verden blitt forlikt med Gud. Det lød jo det til slutt i Jerusalems gater. Bort med denne! Enda like før så hadde de lovpris ham. Hosianna, velsignet være han som kommer i Herrens navn. Men stemningen snudde i løpet av noen dager. Ja, stemningen kan snu fort, venner.
Men Gud brukte dette. Hvor underlig er han i alt hva han gjør? Hvem kan hans veier forstå? Han begynte å ane mer og mer av dette, Paulus. Han gledet seg over sin tjeneste, og han sier, så er vi da sendebud i Kristi sted, som om Gud selv formante ved oss. Vi ber i Kristi sted, la dere forlike med Gud. Han så gleden over å være i denne tjenesten, og mottageligheten han opplevde blant hedningene. Men han kjente også gleden, en gledelig forvissning om at det ville skje noe spesielt med hans eget folk Israel. Det er ikke ute med Israel. Det sier mange predikanter og forkynnere i våre dager, men Paulus sa det ikke. For han hadde fått se noe av Israels fremtid, og han hadde fått se det i lys av skriftene. Og derfor bruker han et uttrykk her. Er førstegrøden hellig, så er også deigen hellig, sier han. Og da henviser han til en offerpraksis som Israels folke hadde. Når de kom inn i løfteslandet, så hadde jo Gud sagt til dem at når det gjaldt førstegrøden, så skulle de vie den til Herren. Men han sier også, når dere baker den første deigen av det dere skal spise der i løfteslandet, så skal også det gis som en offergave til Herren. Så er førstegrøden hellig, så er deigen det også. Det var for apostelen Paulus et prinsipp. Og gjennom det understreker han, begynte det bra med Israel, så vil det også ende bra med Israel. Og hvorfor er han så sikker på det? Jo, han sier, har de snublet for å falle langt derifra. Vel falt de, vel forkastet de Messias, men de skal ikke for alltid forkaste ham. Det kommer en dag da de skal anta ham. Så ble deres tap en rikdom for oss hedninger, så vil deres mottagelse av Messias bli en enda større velsignelse for hele verden. Det kommer en kommende verden, venner. Når løftes det fram i forkynnelsen? Det løftet Jesus fram i forkynnelsen. Han talte om denne verden og den kommende verden. Og i den kommende verden så blir det en enda større innhøsting for Guds rike enn det er i dag. For i dag så høstes tusener inn i Guds rike hver eneste dag. Men det er enkeltpersoner som overgir seg til Messias. Men når Israel som folk vender om til Messias ved Jesu gjenkomst, så vil folkene vende seg til Herren. Alle hedninger skal tjene ham. Alle konger skal falle ned for ham. Det er ikke dagens situasjon i denne verden. Det blir situasjonen i den kommende tidsalder. Alt takket være Golgata, takket være storverket som han utførte. Det begynte bra for Israel. Det begynte med en førstegrøde. Abraham, sønnen Isak og sønnesønnen Jakob. Det begynte med dem. Og det var ikke bare de tre som var patriarker. Det var 12 andre som også var patriarker. Jakobs 12 sønner får også den betegnelsen at de var stamfedre. Og kong David som regjerte til sammen i 40 år.
Han får også betegnelsen patriark i Bibelen. Er førstegrøden hellig, da er deigen det også. Han ante noe gledelig der fremme, enda han opplevde det er et fåtall av jøder som nå tar imot, men det kommer en dag da de skal komme inn i fullt tall for Herren. Og dette bygde han på de mange løfter han var kjent med i de hellige skrifter. Disse patriarker, de var altså hellige Guds menn. De levde virkelig i paktsamfunnet med Herren, fordi de trodde på Herren. Og sånn skal det bli mer av, ser han der fremme. Han kjente til hva kong David sa. Du vet, David, han var mer enn konge og salmedikter. David var profet. Og som profet så sier han i salmen 110 at ditt folk kommer villig på din veldes dag. De som har vært så gjenstridige mange ganger og ikke ville, for Jesus sa, jeg ville samle dere som ei høne samler kyllingene under vingene sine. Dere ville ikke. Men det kommer en dag da de virkelig skal ville. Og da vil Gud stadfeste det. Han vil la noe renne over dem. Jeg syns det er så nydelig på nynorsk. Renninga av nådeanden og bøneanden. Det skal Israel opplevde. Han vil øse ut av nådens og bønnens ånd over Davids hus og over Jerusalems innbyggere. Og det fører til at de ser opp til ham som ble gjennomstunget for dem. Det er da ånden faller over deg også. Du som er her i dag, når du ser opp til ham, og du ser han er på tronen. Han er ikke lenger i krybben. Norges befolkning, de samles mest på julaften for å høre om han som var i krybben, men han er ikke lenger der. Han er heller ikke lenger på korset. Han er heller ikke lenger i graven. Hvor er han? Han er den herliggjorte som er på tronen. Det er dette som er evangeliet, venner. Det var dette Paulus forkynte, hedningenes apostel, han som er vår spesielle apostel. Han sier i Romebrevet, Kristus er den som er død, ja, hva mer er, som også er oppstanden, som også er ved Guds høyre hånd, som også går i forbønn for oss. Når vi får synet på ham, da blir vi ikke religiøse, men da blir vi gjenfødte mennesker og åndsfylte mennesker som opplever den forvandlende kraften i evangeliet. Det er dette han er inne på også ved avslutningen av dette avsnittet jeg har lest her i dag. For han taler ikke bare om førstegrøden og deigen. Han taler også om roten og greinene. Og med det så får han fremstilt disse som virkelig lever i paktsamfunn med Herren. Gjør du det? Eller er det bare etiketten som er i orden? Etiketten kan bedra. Jeg hadde en søster som var 4 år eldre enn meg. Hun holdt på å dø, hun var ganske liten. Hun drakk et middel hvor det var til bruk for opprustning i hjemmet. Det var white sprit som hun fikk i seg. Hun måtte sendes i hui og hast på sykehuset for å pumpes. Hun trodde det var Solo, for det var det som sto på flaska. Men det var ikke Solo i flaska,
Det var whitesprit i flaska. Er det rette innholdet til stede her i dag? Ja, da lever vi i paktsamfunnet med Herren. Da har vi del i det edle oljetreet. For det er to oljetrær han taler om her. Det ville oljetreet og det edle oljetreet. Og det edle oljetreet har vært utsatt for kultivering. Det er blitt stelt med det treet. Og Herren han stelte med det folket han utvalgte seg. Han inngikk den ene pakten etter den andre med dem, mens hedningene lot han vandre sine egne veier. De opplevde uvitenhetens tider, mens Israel opplevde å få forstand fra Herren, for han henvendte seg til dem. Og når han da taler her om roten og greinene, så er det parallelluttrykk til førstegrøden og deigen. Med roten så mener han patriarkene, med greinene så mener han folket. Og så slår han fast det vi begynte med: de snublet, de falt. Og fordi de falt, så var det noen av greinene som ble brutt av. Og grunnen til at de ble brutt av, det var på grunn av vantro. Det var som en predikant sa for mange år siden: det er ofte mye vann i troa, sa han. Det kan det være til stede her i dag også. Men Herren kan hjelpe oss, så han får vannet ut av troa, så ikke det er tvil vi sitter tilbake med, men at det er en levende tro, et paktsforhold til Herren. De ble avbrutt på grunn av vantro. Og følgen av denne vantro, det var at strenghet kom over de som falt. Det er også en side ved Gud som det tales lite om i dag. Men Gud, han er ikke bare frelsens Gud, han er også dommens Gud. Det er to utganger på denne tilværelsen. Og de opplevde noe av denne strengheten i Israel. De opplevde det på det indre planet, men de opplevde det også på det ytre planet. Rent indre sett så ble deres sinn forherdet. Det sier jo Paulus i 2. Korinterbrev, og det ble også skrevet på slutten av 50-tallet, akkurat som Romebrevet. Sinnet ble forherdet. Og vi vet at i år 135 etter Kristus, så ble alle 12 stammer av Israel adspredt over hele verden ved keiser Hadrian. Men samtidig med dette at noen greiner ble avbrutt, så sier han det var andre greiner som ble innpodet. Og jeg var en av dem. Jeg var ikke jøde, jeg, enda jeg har talt mye om jødene. Og det var en predikant som spurte meg: du må være fullblods jøde, du vel, som taler så mye om jødene. Nei, jeg er hedning frelst av Guds nåde, jeg, sa jeg. Jeg har nemlig lest Romerbrevet 11 om denne ville oljekvisten som ble podet inn i det edle oljetreet og fikk del i sevjen fra dette treet. Jeg tror den sevjen er til stede her i denne stunden, jeg. Hvilken sevje er det, da? Det er Abrahams velsignelse. Ikke lovens velsignelse. For ingen av oss fortjener lovens velsignelse. Men av nåde så kan vi få den ufortjente velsignelsen, Abrahams velsignelse. Den kommer nå til hedningene i Kristus Jesus. Disse ting hadde ikke vi peiling på.
Vi som var av hedninghet, vi var fremmede for paktene med deres løfte, uten håp og uten Gud i denne verden. Men tenk at vi som var langt borte, vi er kommet nær til ved Kristi blod. Du kan ikke komme nærmere Gud enn i kveld. Du har kommet så nær til du som har tatt din tilflukt til Jesu dyre blod som ble utøst på Golgata. Da kommer du helt inn til Gud. Det er den eneste måten å komme inn til Gud på. Du kan ikke drive hestehandel med Gud og komme fram på den måten. Du må komme til ham av bare nåde og få oppleve sevjen fra roten. Jeg har ikke tolket så mange forkynnere gjennom livet. Det er andre som gjerne har hatt den oppgaven. Men jeg husker for mange år siden var en pastor fra Tsjekkoslovakia, som det het den gangen. Han kom til Norge, og han syntes at den flyturen fra Tsjekkoslovakia og til Oslo, den gikk så veldig fort. Han kom nær til så veldig fort, og han brukte det som bilde når han talte fra Efeserbrevets andre kapittel. Det sitter i meg ennå. Det er noe storslagent som har skjedd i og med frelsen. Og mange jøder skal få oppleve igjen å komme inn i dette edle oljetreet i den siste tid. For Gud er mektig til å pode dem inn igjen, så sant de ikke blir ved i sin vantro. For dette er det springende punktet. Det er ved tro. Det er ved tro vi blir stående. Og derfor bør vi av hedninghet, vi bør frykte, ikke være arrogante overfor jødene, og liksom innta den holdningen, ja, vi har fått det, men ikke dere. Husk, det er ikke du som bærer roten. Det er roten som bærer deg. Vi har fått det gjennom dette folket, og derfor står vi i takknemlighetsgjeld til Israel. Og vi takker Gud for at han våker over dette folket. Han vil bruke dette folket. Deres fall ble til velsignelse. Deres oppreisning skal bli til enda større velsignelse. Det skal bli som liv av døde. Jeg gleder meg. Amen.